Alarmen går ved 330-skvadronen på Sola flystasjon. Ja, det vi har fått beskjed om nå er at to finske fjellklatrere sitter fast i Kjærhag, 800 meter oppe i fjellet. Situasjonen er sånn at de har det bra, men de kommer seg hverken opp eller ned. Når alarmen går, skal redningshelikopteret være i lufta innen 15 minutter. Ut fra beskrivelsen vi har fått fra klatrerne, så kan det tyde på at de er i området her. Så i beste fall så kan de kanskje hente dem ut direkte? Ja, han vet jo det selv da. 330-skvadronen er Luftforsvarets redningstjeneste, og de flyr Sea King-helikopteret. Hvert år utfører de over 1200 redningsoppdrag, søk og ambulanseflygninger. Spennende hvordan været er der inne. Det er ikke så verst her ute nå, men det er ofte skyer inne ved i fjorden. De bygger seg opp der inne. Så ja, vi må bare se når vi kommer inn. I ett år har vi fulgt redningsmannskapene ved skvadronen i deres arbeid med å hjelpe folk i nød. Blant de vanskeligste oppdragene er redningsaksjoner i fjellvegg. Da har vi en datter fra Sola, vi har feltklatrere med, og har en 20 minutter fly før vi er inne i posisjon. Vi kommer til å gå inn i området og prøve å lokalisere dem først, for å finne ut om vi kan heise direkte fra helikopteret, eller om vi bruker klatrerne fra toppen. De to klatrerne som sitter fast i fjellveggen har med seg mobiltelefon. Klatrerne varslet om at vi er på vei. Det blåser faktisk ganske mye. Faktisk opp i 28 knop, og det blir lite grann turbulens da vi kommer inn her. Sea King-helikopteret kan fly selv om det blåser orkanstyrke. Men inntil en fjellvegg er stiv kuling krevende nok. 28 knop kan bli litt gøst inn i det. Ja, det blir turbulens. Vi kjenner alle sammen at det er stor sannsynlighet for turbulens når vi kommer inn. Ja, nå begynner vi å få området ute klokka 12:30. Vi hadde på seg røde jakker, så det skulle være bra synlig. Ja, men den blir små opp i veggen. Ja. Nå skal vi 200 meter fra toppen. Ja. De er under oss. Da sitter de rett ut klokka 9. Oh, ja, der er det. Ja, der ser de. Det ser ut som de kan hentes direkte ut, sånn umiddelbart, ja. Ja, det er ikke mulig å ta dem direkte der. Jeg har ikke sett dem enda. Dere tror vi kan ta dem direkte? Ja, vi kan prøve i alle fall. Ja. Mannskapet vil forsøke å hente de to klatrerne ut ved å fire ned en redningsmann og heise dem ombord i helikopteret. Det blir derfor ikke bruk for redningsklatrerne, og de blir satt av for å redusere vekten på helikopteret. Det vi gjør nå det er at vi setter ut alle klatrerne. Lege går også ut, og så tar vi prosedyret med redningsmannen vår. Okay. Vi har fått legen til å legge på bagasjen, så han passer på at ikke den løter ned. Flott, da løfter vi. Cirka 8
800 meter over havet. Ja, nå er det begynner å komme i riktig høyde. Kommer sakte litt nærmere. Og ikke komme noe mer venstre, da, for nå har vi bare en par meter, vil jeg tro. Veldig turbulent, altså. Jobb eller noe. Det tenker jeg, fin posisjon der, fin posisjon, fin posisjon, fin posisjon. Da har vi en halv liter kvinner. Da var det klart? Ja, hvis oppspatter blir litt opp på den høyde avhengen vinner. Ja. Det er ingen heisen på henne. Det er langt ned, så det kommer ikke ta litt tid. Det er vanskelig å si, men jeg vil alltid oppe en halvveis nede. Det var langt, altså. Det er godt at du bor lenger ned, for det er purit av eisager. Det nærmer seg. Der er vi på slutten av eisen. Heisvaieren er strukket maksimalt ut. Nå henger redningsmannen 70 meter under helikopteret. For å få redningsmannen helt ned til klatrerne, må helikopteret gå lavere. Så tett inntil fjellveggen er dette en svært kritisk operasjon. Ikke gå til venstre. Ikke mer venstre. Ja, det vil jo bli trangt her på venstre. Vi må gå til venstre. Da må du descende litt. Ja, ja du får sakse ned, men ta det veldig rolig. Han vinker ned. Det kommer en rolig periode før vi stabiliserer igjen. Ja. Men du må litt lenger ned, for det var jo en helt sekkestram. Og jeg har sagt at du må lenger ned. Kom litt ned. Kom litt ned. Han er nede. I have to take you one by one, okay? And I think the best thing is to use your own harness. You can use your own harness to hang. But I need you to be out of the securing from the mountain before I connect you. Okay. So. Det er så langt ned til slutt, så nesten ikke hva som skjer altså, denne. Ja, vi er 2-3 meter litt til veggen her. Hva driver du kobler først, hva? Ok, you are completely free from the mountain now. Only this one. Together, okay. You can disconnect. I come back for you. Okay. You ready? Yeah. Okay. Back my signal. Let me show you now. You're still here. So you've been out here for 9 days? Yeah. Okay. Our hull line. Yes. Broken yesterday. And it was so easy, slow to climb without it. Yeah. So before anything bad happened, we decided to fall. Because it's so much to climb. Yeah. De kommer oppi døra. De er oppi døra. De er vei ut. Ja, glad ut. Ja, kommer litt turbulens. Ja, kjente. Greit, da er det Ingrid klar igjen. Jeg har sjekket den. Kan den greise veiene? Veiene. Ja, kommer litt løste perioder her igjen. Han peker litt fremover. Han har kontakt. Han er nede. Nede. You're ready? Yes. Okay, cool. Okay, we're out. Very good. Fucking scary. Yeah, it is. For me too. Yeah. But it's completely safe.
Det går bra, Lars. Veldig bra jobba, gutta. Jeg nesten har lyst til å sette inn utstyr, vet du. Ja, det fleste av det, så får jeg la det være. Jeg kommer opp under buken. Nærmest av buken. Ja. Nærmest av buken. Han ser ut som ordentlig finlender, med skjegg og greier. Kommer opp i døra. Etter to løft er mannskapet så trygge på situasjonen at de bestemmer seg for å heise opp utstyret. Kjærag er et populært område for ekstremsport, og hvert år må skvadronen inn for å hjelpe folk i nød. Selv om de trener mye på denne type redningsaksjoner, er ingen oppdrag like. Det er alltid skummelt, det er det. Så det er ikke noe en blir vant med. Det er første gangen jeg har vært med å bruke hele heisevaieren. Ja, vi var helt ute, ja. Helt ute, så måtte de sende nedover for å klare oss å nå den foran ned. Det er derfor det gikk litt snarere opp. Ja, jeg synes jeg kjente det. Ja. Du må ikke vise deg dette til moderen min. Det var flott utsikt. Det var kjempeflott. Skummelt som alltid i høye fjell, men jeg så fornøyd ut de som ble hentet, og alt gikk jo bra, så da er jeg fornøyd her oppe også. Litt svett og litt høy puls akkurat nå. Men det var trivelig. Det gikk jo godt der. Ja, da stod de heldigvis sånn plassert at vi kunne heise de direkte ut. Det var liksom, det gikk akkurat. Så de virket glad og fornøyde. Jeg ser to finske venner våre som hadde vært der inne i Nidein. Ja, nå er det bare å få helikopteret klart igjen til nye oppdrag, og så skal det bli godt med en dusj og en pust i bakken. Jeg blir jo ganske sliten, selv om det ikke er så mye arbeid igjen, Jere. Så tar det på. 330-skvadronen har fem baser i Norge. Basene ligger på Banak, Bodø, Ørlandet, Rygge og Sola. Alle basene har tilstedevakt. Det betyr at mannskapet må bo på basen 24 timer i døgnet for å kunne rykke ut på kort varsel. Hvert crewmedlem har en sånn hybel som det her, som vi bor på. Tilstedevakten på Sola, den fikk vi sommeren 2004. Og når alarmen går, eller scramble som jeg sier, når den går så skal vi være i lufta så fort som mulig, innenfor 15 minutter helst. Vi har et lite trimrom. I dag er det Stein Erik som tar treningsøkta her. I livreddende arbeid er tiden den viktigste faktoren. Sea Kingen er det mest effektive arbeidsverktøyet for å komme seg raskt fram i dårlig vær og i vanskelig terreng. Vi flyr jo redningshelikopter av typen Sea King, som vi fikk helt i begynnelsen på 70-tallet. Her har vi helikopter nummer to, som er et vedlikehold. Når det er ferdig på vedlikehold, så står det som backup for beredskapen vår. Beredskapshelikopteret, det står klart 24 timer i døgnet, klart til utrykning. Bak her er arbeidsplassen min. Vi har faste crew-posisjoner her, redningsmannen. Og så har vi legen, som er anestesiutdannet. Vi har alt vårt medisinske utstyr pakket i sekker som henger på veggen her bak, som vi kan ta med oss ut til pasienten. Framfor oss så sitter systemoperatøren inne i buen sin, og han hjelper flygerne, spesielt i dårlig vær, til å si hvor det er trygt å fly hen, som ikke treffer noe. Fremme så sitter maskinisten vår på et klappsete. Han har det tekniske ansvaret ombord i Sea Kingen. Og i kokpiten så har vi to piloter.
skipperen i høyre sete og andre pilotner i venstre sete. Tilsammen så blir det da 6 crewmedlemmer. Redningstjenesten fikk Sea King-helikopteret i 1972. Siden den gang har over 25 000 mennesker fått hjelp av 330-skvadronen. Ja, vi har utrolig mange forskjellige typer oppdrag, og det er jo det jeg sjekker med jobben. Du vet aldri hvordan en dag på kontoret blir. Ene dagen er vi ute i Nordsjøen og leter etter folk. Neste dag er vi inne og henter noe med en knokken fot. Vi flyr også mange ambulanseoppdrag mellom ulike sykehus, trafikkulykker. Og vi er ute på søk etter folk som er savnet gjerne flere dager. Noen oppdrag setter dypere spor enn andre. Spesielt når et barn blir meldt savnet. Det er det største som skjer i livet, da, det er å få barn. Egentlig. Så når du er heldig å få de to ganger, da, så er det enda bedre. Hvis de ikke hadde kommet og finnet meg, så hadde ikke jeg vært her i dag. Det er sånne type oppdrag som gjør at det gir påfyll på å kunne ute i mange år enda. Sånne enkelte oppdrag. Den gangen var vi på etterskyddstur i fjellet i Fyresdal for å gå over sauebeite og se litt. Det var jo egentlig litt sånn kosetur også, men vi skulle jo se om vi hadde finne resten av sauene våre. For vi hadde ikke funnet alle. Og så skulle vi ha en liten tur ut på en hovasverde. Og da skulle jo ikke Marte og broren Anders være med helt ut. Så de ville sitte igjen og vente. Men så begynte jeg og Anders å krangle. Så da ble jeg så sinnet at jeg gikk. Og da vi kom tilbake dit, så var jeg vekk. Det gikk å se og høre. Da skulle jeg bare finne veien tilbake til hytta, men det gikk ikke så veldig bra. Så måtte vi ut og lete litt, men da tok vi ikke sjansen på å vente alt for lenge før vi ringte til politiet. Oppdraget var søk etter jente ved Fardal, og vi tok av og satte kursen da østover mot Setesdal. Når et barn blir meldt savnet, settes helikopter tidlig inn i søket. Marte har vært savnet i 4 timer når Sea King-en kommer fram til søksområdet. En 10 år gammel jente som tusler og går har en 3-4 kilometers hastighet i timen. Og da sier det seg selv at i løpet av en 4 timers tid så har hun allerede kunnet komme i en sirkel opp til 12-16 kilometer. Og det øker jo for hver eneste time som går. Når du så helikopteret begynte å komme, og det var liksom, på det meste var det 4 helikopter ute og lete, og folk fra Røde Kors og Sivilforsvar og masse frivillige utenom. Så det var en voldsom aksjon som satt i gang. Jeg ante ikke hvor lenge jeg hadde gått rundt før jeg så helikopteret. Men jeg tenkte liksom at nå kommer du og henter meg. Ja, jeg så det over meg, så viftet jeg med den røde genseren min, men de så meg ikke. Så jeg følte etter det når jeg så det, så følte jeg etter det hele tiden. Det var veldig mange ganger da, og så følte jeg etter hver eneste jeg så. Vær så god. Du skulle være her hos meg, du skjønner du. Tror ikke jeg har vært så redd i hele mitt liv, ja. Det var det verste jeg har opplevd i mitt liv. Det er ikke noe som er verre, tror jeg. På kveld, det pågår nå en større leteaksjon i Fyresdal i Telemark etter en 10 år gammel jente som kom bort fra familien i 12-tiden i dag. 2 Sea King-helikoptere, sivilforsvar, hjelpekorps og hundepatruljer er satt inn i søket, og de kommer til å fortsette til jenta er funnet. Når kvelden kommer og du liksom skjønner at det ikke kommer noen enda i hvert fall, og det blir jo mørkt og natta går, og så er det tøft.
Altså, leiteaksjonen den fortsetter med full styrke den utover natta om nødvendig. Hvis ikke hun blir funnet, så kommer vi til å fortsette for fullt utover natta og morgendagen om nødvendig. Ja, det var veldig kaldt om kvelden. Ja, jeg hadde bare en ullbukse og en litt sånn ullgenser og en t-skjort under. Så jeg hadde ikke på meg så veldig mye. Mannskapet på Sea Kingen har lov til å fly i 12 timer før de må hvile. Derfor blir et nytt mannskap kalt inn for å overta. Jeg fikk en telefon kvelden før vi skulle feire bursdag for mellomste datteren min. Om at crew nummer 1 var blitt utfløyet, hadde fløyet makstida si, og vi skulle fly. Ble bedt om å prøve å samle en besetning for å fly til Kristiansand for å overta Sea Kingen og delta i søket på den søndagen. På dag 2 av leteaksjonen er det over 350 mennesker som leter etter Marte. Det ser nesten håpløst ut. Ja, men det er erfarne folk som er ute og leter. Når vi begynte å lete, så hadde hun vært borte i nesten et døgn. Hadde hatt en natt ute. Det var også ganske mange farlige skrenter og noen vann i området, som vi selvfølgelig begynte å tenke om mulighet om å kunne skje noe i forbindelse med det. Jeg gikk ned til vannet for å drikke vann. Så gikk jeg opp igjen i skogen og gikk videre. Men jeg spiste ikke noe. Hun hadde jo da vært vekk nesten et døgn før vi begynte å søke. Så er det jo en masse tanker som går gjennom hodet. Og det er klart, det er en situasjon som en lett kan sette seg inn i selv som far med unger i samme alder. Hundeførere fra hele Sør-Norge har i løpet av dagen kommet til Fyresdal for å bli fløyet ut i leteområdet. Det er veldig god vind, og det er en fordel når man søker med hund. Det er jo litt spesielt når det er unger der snakker om. God kveld, velkommen til Dagsrevyen mandag. Først til leteaksjonen i Fyresdal. Letemannskap har ikke sett spor etter den 10 år gamle jenta som nå har vært savnet i over ett døgn. Du tenker jo det verste, men du håper jo at det skal gå bra. Vi hadde vel etter hvert begynt å innstille oss på at det var ikke sikkert det var gått bra. Det var ikke særlig varmt om natten, så vi ønskte ikke den situasjonen at vi måtte vente en natt til før vi kunne fortsette. Egentlig hadde kanskje omverdenen og familien innstille seg på at ble tvunget til å innstille seg på at det ikke sikkert var gått bra med denne jenta. Hva er siste nytt nå i kveld? Ja, siste nytt er dessverre at det er ikke noe nytt, trass i at det altså har vært leitet med. Du får den blandingen mellom nå må vi finne og hva skjer hvis vi ikke finner personen. Vi anså oss at vi hadde dekket området og kanskje vel så det. Og var begynt å gå litt tom for ideer. Hva vi skulle finne på av lure ideer. Selv om vi hadde ikke gitt opp håpet på å finne henne i livet. Men det er klart når du har lett i mange timer og der du har hatt mest tro på å finne personen, der fant den ikke. Jo, jeg var selvfølgelig redd, men jeg tenkte jo ikke på det når jeg var der ute. Hvor lenge vil dere holde på utover natta? Vi kommer til å holde på i hele natt. Leiteaksjonen her i Fyresdal fortsetter altså med samme kraft og dimensjon som den har hatt i hele dag. Vi følger med i nyhetene utover kvelden. Det går mot enda en natt. Og nå har det andre redningsteamet også flydd i nesten 12 timer. Det første mannskapet må igjen gjøre seg klar. Så fløy vi rundt en liten topp, nærmest for å bare se hvordan det så ut der. Jeg sitter jo på høyre side, og så sa jeg noe sånt som at det er rart å tenke på at en plass her ute som står lett synlig, det gjelder bare for oss å komme der til. Og forresten, hun står jo her på høyre side, klokka 3. Og da står jenta i en myrtung der og vinker til oss. Så det var et flott syn, holdt på å si.
Med unntak av den dagen du ble født, så har jeg aldri vært så glad. Det var liksom bare... Det er bare et ord, bare... En enorm glede. Du blir jo utrolig glad når sånt skjer. Det kan nesten ikke beskrives. Jeg sa da til crew at dette her var så sterkt at det må vi, ta oss et halvt minutt og puste litt dypt før vi tar av igjen. Akkurat denne type oppdrag er jo de som gjør at en får påfyll og lyst og motivasjon til å fortsette i jobben. Så det er klart å få være med og finne folk, se familiene som blir gjenforent, det er en utrolig flott opplevelse. Ja, det var en vanvittig god følelse å se igjen når du kom inn i helikopteret og at det var gått bra. Det er utrolig lettelse. Og da ble jeg ikke veldig glad.